dag skal dere se på meg drite i buksa. Ja. Og ha liksom, dere skal ha en ny episode på Goose Plays kanal. Og i dag så skal vi spille Outlast. Outlast, ja. Akkurat Outlast. Jeg har en serie av Outlast 2 på kanalen. Når det kommer opp, så skal jeg skal linke det opp i høyre hjørne etter hvert. Det er Outlast 2. Men jeg har ikke gjort ferdig Outlast 2, fordi Outlast 2 er faktisk for vanskelig. Men i dag skal vi spille den aller første Outlast, som kom ut i 2013. Så det er et ganske gammelt spill. Så vi skal spille det. Jeg skal prøve å gjøre det ferdig hvis jeg tør. By the way, hvis du ikke liker gør slash veldig, veldig sånn grafiske greier, så er ikke dette et spill for deg. Det er også nakenhet i spillet, så hvis du ikke tåler noen av de greiene der, skru av nå. Og hvis du har hjerteproblemer, heller ikke se på. Men greit, nok prating. Nå skal vi begynne, tror jeg. Oh god! Ok. Folkens, her har vi Outlast. Oh my god. Det er også Whistleblower, som jeg skal prøve en annen gang også. Men ikke akkurat nå. New game. Jesus Christ. Jeg har lyst til å ta Insane, men vi tar Normal. Normal er vanskelig. Outlast contains intense violence, gore, graphic, sexual content. Strong language, please enjoy. You're Miles Upshur. Hvis dere vil lese det her, så bare les. Jeg er ikke sånn veldig sånn story-person. Så, hvis det er en story-person, så... sett på pause. Jeg liker meg ikke. Jeg skjønner ikke, vi mennesker er rare. Vi setter oss ut for skumle greier. Å, herregud, der er det. Jep, der er det. De skal vi inn og dø i trynet. Redigere eller ikke redigere, det kan dere velge. Dere kan velge om jeg skal redigere de videoene her eller ikke. Å, herregud. Vi har en mappe. Ok, hvis dere er story-person, så les det her. You don't know me, you have to make this quick. It needs to be exposed. Ja, det er tydeligvis et eller annet. People are being hurt and Murkoff is making money. Ja, det er... Hvis dere ikke vet det, så er man en sånn der person som det sto forresten på starten. Da man er en reporter som skal inn og filme et sånn syke, sånn der folk som liksom har blitt syke i huet da. Psykiatrisk sykehus eller hva det enda er. Og vi skal se, for det er, der har mange tre scientists blitt drept. Tre forskere har blitt drept. Og vi har kameraet vårt. Å, sjekk der da. Dette er det første Outlast-spillet. Det er dritlenge siden jeg har spilt det spillet her, så jeg husker ikke så veldig mange av jumpscares. Jeg husker noen på starten. Så jeg kommer til å være klar, men kommer dere til å være klar? Å, herre Kristus, der har vi det. Yes. New objective, investigate Mount Massive Asylum. Ok, så da kan vi gå rundt her, og så har vi også kameraet vårt. Med nattvision. Å, herre Krist. Er det noe her inne? Ok, greit. Jeg gleder meg skikkelig til å gå inn her. Jeg koser meg. Ok. Her har vi det, folkens. Oh my god. Oh my god. What the fuck? Det eneste jeg kan huske er litt fra starten. Jeg kan ikke huske noe fra noe annet sted. Egentlig, fra noe annet sted i spillet. Så, det er et åpent vindu der. Hvorfor drar vi egentlig hit? Har han tenkt på hvorfor i helvete han skal dra hit? Du kommer til å sette deg ut for helvete. Og dere som ser på, hvorfor ser du på? Hvorfor? Ok, finn fram popcornet. Faen meg, skru av lyset hvor enn du er. Og faen meg, gjør deg klar. Jeg kan ikke skru av lyset, for det er automatisk lys. Så det blir ikke så veldig skummelt på webcamet. Unnskyld for det. Men vi skal få sånn lys som vi kan styre. Jeg liker at han går liksom litt sånn sassy mens han går, så... Oh yeah, I'm a model. Ok. Ok, den der hadde jeg faktisk ikke ekspektet. Ok. Ok, buddy. Note at Night Vision uses battery life. Ja, den bruker batteri. Oh my god. Oh my god, ok.
Ok. Oh my. Åh, jeg har vondt i magen. Oh my god. Si fra hvis dere vil ha mer i kommentarfeltet, by the way. Klarer vi å smashe 100 likes? Jeg vet ikke om vi klarer det. Fordi jeg vet ikke om det her får noen visninger. Hvis vi klarer 100 likes, så blir jeg glad. Ok. Hallo? Jeg er bare her for å si hei, ok? Batterier! Ta 4 til 8 til mange batterier. Det der er, det er memen vår. Det, hvis noen av dere husker det fra Outlast 2. Det var PewDiePie-copy, det. Da er det skikkelig gåsunger. Yes. Hva står det her? Ok, les det her hvis dere vil. Jeg er ikke så veldig interessert i det her. Jeg vil bare spille. Jeg tør ikke å stå stille og lese. Fordi hver gang en annen karakter driver og leser, så blir den drept. Buddy, går det bra? Åpne opp! Det er mamma! Stian, nå kommer du ut av rommet ditt! Det er middag! Nei vel, Stian, da blir det ikke middag! Åh, hva fader? Hva er de lydene oppe i venta? Åh, det drypper blod fra... Jeg synes jeg kan høre foter inn. Ok! Jeg lukker den dritten der. Jeg kan høre foter inn. Det der stoler jeg ikke en dritt på. Hvis jeg blir bannet fra YouTube på grunn av det greiene her? Nei, PewDiePie har gjort det til og med. Ok. Spindelvev. Jeg går denne veien, ja. Kommenter pusekatt hvis du har sett på videoen helt frem til nå. Du, det går bra, altså. Hehe. Ja. Og bare hvis dere lurer på hvor dere kan kjøpe det spillet her, så er det på Steam for litt over 100 kroner. Det er ganske billig for et jævlig bra spill. Ok. Let's go. Der er det låst selvfølgelig. Tusen takk. Nei. Jeg er faktisk ikke klar. Hvor er han? Hæ? Det er den musikken der dreper meg. Jeg må ha den musikken. Den musikken der er så jævlig scary. Oh my god. Jeg har gåsehud. Jeg tror dere kan se det. Jeg har gåsehud. Åh, folkens, hvis dere vil at jeg skal ha sånn der, så man kan se hvor fort hjertet mitt går, mens jeg spiller det greia der. Oh my god, dude! Han ligger bare troll og vann. Æsj, det er innvoller og... Bye bye! Ikke jumpscare meg, du også. Du, den musikken her irriterer meg. Den er ikke irriterende, den er skummel. Den er derre! Musikken i det spillet her er helt fantastisk. Og til å være et spill i 2013, så er det en jævlig bra lag. Det er ikke så lenge siden da, men... Jeg blir definitivt demonetized, folkens. Jeg kommer ikke til å tjene en dritt på denne videoen her. Folkens, si fra hvis dere ser en reklame, for da har jeg oppnådd noe. Hvis jeg får en reklame på denne videoen her... Da. Æsj! Æsj! Det er hoder, ser du det? Ok, deg har jeg hørt om. Nei, deg husker jeg. Du er ikke farlig. Ja, det skal jeg. Ja, jeg skal det, ok? Han er død. Jep, han er død. Jeg er ferdig på det rommet her, jeg. Jeg er ferdig.
Jeg er ferdig. Ok, I'm done. Tusen takk for at dere ser på. Yeah, vi ses en annen gang. Ha det bra. Oh my god. Oh my god, se jeg der. Åh, vær så snill. Åh, jeg må reloade batteriet. Han puster så jævlig, han fyren min. Kan du slutte å puste? Jeg tror vi må ned der, folkens. Vi må ned der. Vi må ned der. Jep, det må vi. Ok, jeg kan ikke følge til grisen. Ok, det er en av de mutantgris som driver og jakter på meg her. Det er dritskummelt. Little fake. Den husker jeg faktisk. Hvis dere så ansiktet mitt der, så var jeg klar for det. Jesus Christ. Jeg kan ikke fake reaksjoner, liksom. Det er ikke noe hyggelig. Oh my god. And who are you, then? Men fremover her så husker jeg egentlig ikke en dritt, folkens, så... Jesus. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Nei, Gud har ikke gjort det. Hvem er du? Skal du drepe meg, eller var det du vil? Hvorfor er du her? Hvorfor er jeg her? Hvorfor har ikke jeg sittet meg i sofaen og sett på Bumpy Bjørn eller noe der? Eller Mickey Mouse, faen. Mickey Mouse er creepy da, men... Ok. 100 dager var episode 2, by the way. Ok. Keycard, det skal vi ha da. Jep, ok, greit. Først skal jeg inspekte litt rundt her, bare for å se. Jeg vil at videoen skal bli så lang før jeg trenger å gå videre, ok? Jeg vil ikke fortsette. Folkens, ikke like videoen, ok? Ikke like videoen, vær så snill. Jeg vil ikke spille det her igjen. Hvor mange batterier har jeg? 10? 3 av 10 har jeg. Ja, da snakkes vi. Tusen takk. Ha det bra. Jeg filmer det. What's going on, guys? Det er Logan Paul, og i dag så skal vi filme en crippled mann. You good, bro? Er du good, eller bro? Er du good, eller bro? Er du good, eller bro? Du ser ikke så jævlig good ut, bro. Come on, bro. Vær Maverick, liksom. Hvorfor har du ikke på den t-skjorte? Kanskje du skal gå til Logan? Nei, ok. Må jeg gå inn? Jeg vil heller være med han der, faktisk, enn å være med de der inne. Ok, greit. Vi prøver. Stian, har du besøk? Ja, ok, greit. Kan mamma komme inn? Ja, Theo, kjeks. Ok. Ja, men for et fint program dere ser på, er det Gordon Ramsay? Stian. Ok, jeg ble veldig ukomfortabel. Dere er stygge alle sammen. Hva er det som har skjedd med dere? Dere er, ok. Hvorfor dreper de meg ikke? Har de liksom et problem? Hvorfor dreper de meg ikke? Han der gråter. Ok, buddy. I'm done. Ok, exit. How nice, guys. Delvis ikke. Skal du bare fortsette å ligge? Du bør bli der, altså, mens jeg driver med det her. Er keycard det her? Keycard! Let's fucking go, dude. Let's go, man! Tusen takk, Jonas! Jeg setter pris på det, mann. Jeg liker ikke at han driver og puster sånn jævlig. Det er din skyld. Du bestemte deg for å dra hit. Ok? Du kan bare dra hjem, være med barna dine, ta med Stian, fordi Stian har en eller annen fucking måte invitert vennene sine. Stian! Neste gang så hører du, ok? Fy, smekk! Sånn. Ha det bra, Stian! Husk kondomer!
Takk. Og så er det deg igjen. Ok. Hey, what's going on, guys? It's Logan Paul vlogs. Ok. Ok, buddy. Ok, buddy. Ok, buddy. Ok. Ok. Jeg er ferdig. Du, hjertet mitt. Å, fy fader, du. Døra har blitt smashet opp. Jeg vil ikke gå i blodet. Å, det er for sent. Det er freaking for sent. Men det som jeg synes er veldig kult da, at de som har laget det her, Outlast, har jo bare 57.000 abonnenter på YouTube. Og de er ikke et veldig stort firma. Men de startet jo i 2013, og da kan det jo bare ha vært et par folk som har laget der. Og det er helt insane at de er så nye til å lage spill. Det var det første spillet deres, liksom, tror jeg. Og så lager de det her. Det er motivasjon for dere som vil lage spill, altså. Å lage spill er dritvanskelig, men med den riktige treningen så blir det bra. Ok? Ok, da har vi keycardet. Da tror jeg vi bare kan stikke herfra. Er det denne veien? Vi har... Jeg gikk den fyren der borte igjen. Nei, det var ikke der. Kanskje ned her? Åh, det er noen som har falt ned her. Jeg husker kjelledelen av spillet. Når du er nede i kjelleren, det er den skummeleste delen av hele spillet. Det er ikke en del av spillet som er skummelere. Åh, fy faen! Den der husker jeg ikke. Det der må være noe nytt. Det der kan ikke være... Jeg kan ikke huske det der. Er det noe her inne? Nei. Witness! Skal jeg ta av kamera, kanskje? Jeg må bare filme den litt. Æsj, der henger innvollene ut. Det er så disgusting. Hva er det som lagde det her tenkte på? Hvorfor alle øynene svarte? Er det en sånn greie? Security, her er det. Let's go, baby. Smash den igjen, ass. Kan jeg låse også, eller? Nei. Her ser vi bilder og videoer over hele stedet. Nei. Når Locus er der for å gjemme seg, da betyr det at du må... Det betyr at du kommer til å måtte gjemme deg. Jeg vil ikke gjemme meg. Hvorfor må jeg gjemme meg? Jeg kan ikke huske. Jo, jeg vet hvorfor jeg må gjemme meg. Jeg vet hvorfor jeg må gjemme meg. Jeg vet hvorfor jeg må gjemme meg. Det vet kanskje ikke dere. Men det vet jeg. Ta en titt på det kameraet der, folkens. Det er den der prestjæveren. Har skudd av strømmen. Kødder du? Han lurte meg! Der er den der grisemannen igjen, faen! Grisemannen! Dette er skummelere enn Outlast 2. Dette er skummelere enn Outlast 2. Du er en jævla pigg, du, tenker jeg. Er det noen som er gris, så er det faen av deg. Kan jeg gå nå? Jeg tør ikke å gå ut, jeg skal sitte her. Musikken gikk vekk, nå kan jeg gå.
Oh my god, så her er kanskje noe av det skummeleste. Jeg har gåsehud. Folkens, hvis jeg får 100 likes, hvis vi får 100 likes, så skal jeg lage en til episode. Hvis dere liker, så vil dere se at jeg blir mer torturert. Jeg vet ikke om dere blir torturert. Jeg skvetter, jeg vet ikke om dere skvetter. Fordi jeg spiller det her selv. Dere kan bare sitte og kose dere og se på og gå vekk fra skjermen og pause. Mens jeg må liksom styre alt. Det er det, dere sitter og ser på meg. Spill det selv, eller tør dere ikke?